Nei, det er Kevin inne fra Solastranda. En nydelig dag, endelig sommer. Jeg har hatt mitt morgenbad. Jeg er klar, jeg har gjort meg ressurssterk. Jeg er klar for å møte utfordringene som måtte komme hva som helst. Og det er det som jeg er så fascinert av nå. Det er hvor fort vi kan gå fra smerte til frihet. Og dette er så spesielt at jeg brenner for å hjelpe andre folk fra smerte til frihet. Og hva er det som gjør at vi kan komme i en sånn smerte? Det er mange ting, og det er faktorer rundt oss. Det kan være faktorer som ikke er sjanse til å gjøre noe med. Men jeg har lyst til å fortelle lite historie nå om en dyktig forretningsmann som kom til meg. Han hoppet ut av taxien, flott kledd, dress, og han følte det som vi kaller håpløshet. Despair på engelsk, altså fullstendig følelse av tap. Og denne karen, 49 år gammel, han hadde vært på sitt peak, sin topp, sitt livstid. Topp for bare ett år siden, og nå kollapser alt på grunn av, hva peker vi på? Korona. På grunn av det ene og det andre, på grunn av bla bla bla. Og håpløsheten han følte, den var så sterk at han var en av de som tenkte på faktisk å gjøre det slutt. For med den håpløsheten og den virkelige følelsen av mangel på håp, så blir det en utfordring for hans nærmeste relasjoner å være nært han. Og det som er utfordringen da, det er at livet kollapser så fort, og vi tror at det er på grunn av den ene tingen. Og hvorfor gjør oss det? Jo, for at det er nettopp at det blir mindre smertefullt for oss. Og jeg har 8 steg som jeg tok Jon igjennom, så gjør at jeg kaller han Jon, ok? For at rett og slett, bare i løpet av 45 minutter, en times tid, så kan du se muligheten, du ser håp, og da er lidelsen over. For maktesløshet, det er lidelse. Smerte er noe helt annet, det er en del av livet, det vet dere. Men det er derfor vi må stille spørsmål selv til håpløsheten, til følelsen som vi føler. Er dette bra for meg? Er det bra for de andre? Og hvis det ikke er bra for deg, så må vi gjøre det vi kan for rett og slett forkaste den følelsen. For det hjelper ikke oss, det hjelper ikke de andre heller. Og det er derfor du skal forstå at det er 6 grunnleggende behov som du trenger som et menneske. Og smerten kommer av at du har mistet noen av de behovene. Det er ikke økonomien. Det er ikke samlivsbruddet. Det er ikke permisjon på jobben. Det er ikke, sant? Det er ikke det. Du har mistet noen av dine grunnleggende behov. Og det er der du må forstå at, wow, hva behov er det jeg har mistet? Og da forstår du at, wow, jeg kan installere det på andre måter. Jeg kan jo få deg. Det er ikke bare en måte jeg kan få de behovene for, men det var med Jon. Og derfor så hadde han så enorm smerte. Og nummer 3, jeg tar deg gjennom fordelene som dine følelsen av maktesløshet gir deg. Den gir deg en rekke fordeler. Den reduserer din følelse for skyld. Du får sympati. Det gir deg rettferdigheten til å gi opp, til å hive en håndkle. Det er en unnskyldning for å ikke rett og slett forplikte deg selv til, yes, og så gå gjennom dette og vokse. Du tar ifra de andre rundt deg, og det er derfor jeg går lei deg, sant? Det er derfor plutselig, wow, kona går fra deg, plutselig så bang, det ene og det andre, for at du tar ifra det andre. Og du gjør det vanskelig selvfølgelig for partneren å forlate deg, når at du er i en følelse som maktesløshet, håpløshet, så gjør du det vanskelig for alle rundt deg. Og du til og med rettferdiger avhengighet. Jeg har vært i kontakt senest forrige uke med de som startet med alkohol, sant? Og avhengighet av alkohol. Det er rett og slett maktesløshet-følelsen rettferdiger avhengigheten, sant? Det er fordelene du får, og til og med å dominere andre kan maktesløshet-følelsen gjøre. For at du er så fortvilet at andre er livredde for å så gjøre at du blir mer fortvilet. Så de liksom går på egg rundt deg. Og det er ingen som ønsker og kan leve sånn. Og dette var bare 3 steg av de 8 som jeg skal fortelle deg om på webinaret mitt. Så jeg heter webinar, meld deg på webinaret, og så skal du få vite mer. For det som skjedde med Jon, det er bare i løpet av 45 minutter, en times tid, når han forstår dette, får denne innsikten, så endrer det seg måten som han så på problemer på. Han forstod det at it's not the blow of the wind, it's the set of the sail. Det er ikke hva som skjer med oss som bestemmer hvor oss havner helst, men det er hva som gjør med hva som skjer. Så han, don't wish it was easier, wish you were better. Don't wish for less problems, wish for more skills to overcome the problems. Dette her er jo rett og slett setninger ifra suksessrike folk. Muhammad Ali, hva gjorde han? Han lå og trente, han tok 2000 sit-ups, og så spør en journalist, hvor mange teller du, hvor teller du alle sit-upsene, spurte han Muhammad Ali. Og da ser Muhammad Ali dumt på han, så sa han at jeg starter ikke å telle før jeg kjenner smerten. Er du med?
Så det er snakk om en standard. Så det som skjedde til slutt med John, det er at han fant sin fantastiske kraft tilbake igjen. Og vi endte opp til slutt, så sa jeg deg, du er nødt til å ta tak i ballene dine, hopp opp og ned, og så roper du, I'm a fucking man! I'm a fucking man! Og på den måten så er du ressurssterk, og når du er ressurssterk så finner du en løsning. For du klarer aldri å finne en løsning på de økonomiske utfordringene dine, så lenge du er ressurssvak. Du har ikke sjans engang, for du ser bare problemene. Du er nødt til å ta deg selv opp til en ressurssterk tilstand. Så med det så ønsker jeg en strålende dag. Vi ses videre. Stå på videre. Lev sterkt. Og aldri, aldri gi opp.